Jaså? Var det inte mamma för det här? Mamma, ja. Och vem är deras mamma då? Min mamma är Mathilde Meisel och mitt namn är Henrik Meisel. Och nu går jag. Mathilde Meisel? Henrik? Ja, Mathilde Meisel, ja. Och nu går jag. Åh nej, långt ifrån. Vi har ju väntat på dig, Henrik. Så hyggelig, slå dig ned. Ja, tack. Slå dem ned, kjærven. Nei, takk for det. Jeg hadde egentlig tenkt å reise, så... Men de har akkurat kommet. Du, det der min koffert. Jeg vil gjerne ha den nå. Du har akkurat kommet, Henrik. Ja, men... Jeg... Jeg har invitert ham hit. Hva har du invitert ham? Ja, jeg skrev til hans mor. Til hans mor? Ja, det er det jeg prøvde å sagt hele tiden. Men så har de bare tatt og kastet meg ut på hver gang. Ludvig, hvordan kunne du gjøre noe slikt? Du må unnskylde ham. Kjære Henrik, jeg beklager. Det har sikkert vært i ren distraksjon. Ja, nå håper jeg at de blir til middag. Eller hva, Ludvig? Hvorfor så har ingen verdens ting, jeg nå? Nei, det har du aldri gjort. Skal jeg få gjort en gjesteværelse til dem, Henrik? Marie? Gjør de i stand gjesteværelse til dem, Meis? Ja. Mange takk. Dette blir hyggelig, altså. Ta godt vare på ham, Ludvig. Ja, ja, ja. Reise? Jeg må... han sier han skal reise! Nei, nei, du har akkurat kommet, Henrik! Men kjære flue, vær så snill! Nei, ingen utflukter nå! Vi skal få det så hyggelig, ikke sant, Ludvig? Jo, absolutt! Kjempehyggelig! Den damen som vil snakke med fruen? Ja, så...